du hørt det om herr Alfred? Hva? Herr Alfred, han som var på skolen i dag. Ja? Han en robot! Ikke roboter farlige? Jeg vet ikke. Har du hørt det? Ja, det jeg ganske sikker på. Da altså Alfred en farlig robot. Åh, guri! Ja, takk for tipset. Har dere hørt om Alfred? Ja. Et ugress i min hage. Ja, men har dere hørt om Alfred? Hva det med Alfred? Det viser seg at han egentlig en farlig robot. Alfred? Ja, visst. Alle snakker om det nå. Nei, sier du det? Hei, jeg leste nettopp en bok hvor farlige roboter tok over jorda. Du tror vel ikke, Alfred? Han i bibliotekstyret. I dag, biblioteket. I morgen. Verden?